Kan man stole på graviditetstester? Hvilken test gir de beste testresultatene? Vi har testet graviditetstester. Ta vel imot vår graviditetstestprøvekanin Therese Modal fra Drammen. Therese er for tiden arbeidsledig, og det har hun vært så lenge hun kan huske. Og hun har flere ganger måttet manøvrere seg gjennom jungel av graviditetstester. Jeg er faktisk en uke over tida nå, når det kommer til mensen. Og i tillegg så har jeg følt meg kvalm om morgenen spesielt. Vært trøtt, sliten, hormonell. Så det er en liten mulighet for at jeg er gravid akkurat nå. Det er en liten jækel inni der. Therese ønsker seg foreløpig ikke barn, og hun tester seg derfor veldig ofte. Dessverre for Therese viser testene av og til feil resultat, og hun har derfor fått to uønskete barn. Sier du, Rasmus? Skal vi stikke opp til tante Kristel nå da? Svingende mekkeren. Vi har prøvd å hjelpe. Vår test tar hensyn til viktige kriterier som pålitelighet, design, brukervennlighet. I tillegg har vi sett på pris, og Therese er ikke i tvil om hva som er viktigst for henne. Det er pris. Det er prisen. Hva det koster. Pregnenstikk kommer dårligst ut av testen. Her må du kunne tisse samlet for at stikken eller staven skal ha nødvendig informasjon for et fullverdig resultat. Dessuten er den testens dyreste test, og den er vanskelig å holde og håndtere. Jeg klarer ikke å tisse samlet. Jeg klarer ikke å få én sånn fin stråle. Jeg får bare en sånn dusj. På annen plass kommer norske gravid spørsmålstegn. Denne testen kan du både tisse og bæsje på, eller du kan bruke den under armen eller i munnen. Testen tar også tempen, og den måler blodtrykk, blodsukkernivå og kolesterol. Til slutt tester den også HIV, klamydia og til og med sædkvalitet dersom du er en mann. Vinneren av testen er Sony HD Pregnancy Test. Denne testen har ekstra vid widescreen med HD-oppløsning. Man kan også se resultatet med 3D-briller for full effekt. Testen kan også leveres med digital dekoder. Og hvis du vil se når Therese tester, kan du klikke deg inn på tv2.no. Følg med neste veke når vi tester speil. Det er fint, men det er akkurat som det er litt treg.